dag, folkens, og velkommen til en litt annerledes video. I dagens video i serien om drone i Norge, så tenkte jeg å vise frem hva det jeg har i denne her. Denne sekken her inneholder ganske mye, egentlig. Det ting jeg ikke har bruk for i det hele tatt, omtrent, og så det ting jeg bruker hver gang jeg ute og fly med droner. Da tenkte jeg vi skulle rett og slett bare åpne opp og så se hva den inneholder. Så hvis vi starter ved hovedrommet her, så har jeg vesten min. Den har jeg alltid med meg. Det for at man skal kunne vise seg frem, synes jeg. Hvis folk rundt lurer på om hva som foregår, så har de en person de kan forholde seg til hvis de lurer på noe. Under vesten så har jeg et par handsker. Det med touchfingre. Det for at ofte så blir det faktisk kaldere enn man forventer når man ute og flyr. Spesielt i denne årstida, litt tidlig vår, sen vinter. Og når vinteren midt i, selvfølgelig. Ellers så har jeg selve dronen, selvfølgelig. Jeg har valgt å bygge opp det rommet som den ligger i, sånn at den ikke skal flakse noe mye rundt. Og den sekken her kom med masse inndelingsmuligheter. Så har jeg den, og så har jeg stroppet den fast for ekstra sikkerhet, sånn at den ikke skal flakse løst rundt. Og en drone jo ubrukelig uten kontroller. Den litt løst rom, men den veggene såpass smal at det ikke noe problem å ha kontrolleren stødig der. Pluss at jeg slipper å skru av stikkene på kontrolleren. Så funker det veldig bra til meg. Ekstra batteri. Da bruker jeg faktisk også å lagre batteriene i ladedokken. Siste slotten for batteriet her, det synes jeg passer perfekt til ladekontakten som jeg har. Selvfølgelig så må du jo også ha en ledning til på det. Og det har jeg oppi her. For jeg ønsker ikke at ledningen skal bendes for mye. Så her kan jeg ha den litt løsere og slippe å knekke noe mye på den. Ellers så har jeg det jeg bruker her, mikrofon. Det også fra DJI. Nå mangler jo en slott her for den, nettopp fordi jeg har den på meg. Men kjempefornøyd med mikrofon. Uten mikrofon så blir det litt kjedelige videoer, i hvert fall innimellom. I enkelte tilfeller så kan det være greit å droppe en mikrofon hvis man skal ha litt sånn landskapsbilder og litt sånn stemningsvideoer. Men veldig kjekt å ha med seg. Til mikrofon så var det med en sånn veske. Her har jeg litt sånn brukermanualer. Og så er det faktisk mulighet til å koble til med kabel på mikrofon også. Men det jeg bruker den her mest, det vindbeskyttelse. Til mikrofonen. Og så har jeg en powerbank. Den bruker jeg faktisk veldig ofte. Ikke bare til droner og utstyret som jeg har med, men også faktisk til telefon. Litt det samme der, i og med at det litt sånn tight med rommene her, så har jeg lagt ledningen i en annen plass. Hvis jeg fortsetter i rommet med ledningen der, så det en sånn en holder. Fjærbelastet, sånn at jeg kan sette opp telefonen eksempelvis, eller actionkameraet som jeg bruker her nå. Og feste det til en tripod eller monopod eller hva enn det skal være for noe. Og så har jeg alltid med meg pilotbeviset. Pilotbeviset viser at jeg har lisens for A2 i tillegg, så kjempegenialt. Det med i pakken når jeg medlem av US Norway. Så abonnement på det funker veldig greit. Ellers så har jeg en gimbal som jeg bruker til
telefon, eller brukt til telefon. Nå har jeg ikke brukt telefon så mye med filmer i det siste, faktisk. Fordi telefonen begynner å bli gammel, og batteriet går tom med en gang jeg begynner med den saken her. Men det funker på samme måte som gimbalen på drone. Den holder seg superstabil, kan springe og kjøre i alle retninger, og den holder seg helt i ro. Så det er tre motorer i den her som stabiliserer telefonen. Eller andre ting, hvis det er lett kamera for eksempel, så går det også an å smette på det. Eksempelvis actionkamera. Og så har jeg med meg noen sånne. Selfie-stang kan man egentlig kalle det. Den her er spesifikt til actionkamera. Det er et eget feste på det, så upraktisk til andre ting, men meget greit på actionkamera hvis jeg skal ta noen selfie-video eller poste til Facebook eller Reels eller sånne ting, så bruker jeg den her. Hvis du fulgte med på kalenderen min i fjor, så brukte jeg den her nesten hele tiden. Samme med den her, en bitteliten tripod. Den kan settes på bord, for eksempel. Eller for å få et ekstra punkt en plass, bruker jeg den innimellom hvis jeg har flere kamera montert. Sånn som nå, for eksempel, så bruker jeg tre kamera. Jeg har actionkamera, så har jeg speilrefleksen, og så har jeg et gammelt videokamera som har hovedbildet her. Det var vel det som var inni sekken i rommene her. I tillegg så er det et rom her hvor jeg har med reserve propellblad. Og så har jeg med skrutrekker for å faktisk bytte den propellbladen. Jeg har heldigvis ikke hatt bruk for å bruke det ut i felt, men man vet aldri, så vidt jeg har skjønt, og jeg har faktisk måttet bytte bladeren en gang tidligere, så veldig greit å ha det med seg og tilgjengelig hvis at uheldet skulle være ut. Det er ikke bare innvendige rom på sekken. Det er også et rom som jeg bruker på utsida. Det er det rommet foran her. Her bruker jeg blant annet også å ha med hvis jeg har noe manus eller noen sånne ting som jeg skal bruke. Hvis jeg har noen spesielle videoer jeg skal gå gjennom forskjellige ting, så pakker jeg manuset ned i det her. I tillegg så har jeg, hvis jeg er ute på reise, så har jeg med en minnekortleser som jeg kan pakke inn i bærbar-PC-en. Veldig greit å ha, for den glemmes alltid hvis den skal ta med hjemmefra. Og så har jeg den eska her, som er rett og slett ND-filter for å ha på dronen. Da er det ND16, ND64 og ND256, tydeligvis. Det er ikke så ofte jeg bruker dem, med andre ord. Og så det siste rommet, der har jeg med visitkortene mine. Jeg pleier å gi ut så frem til noen som er interessert i hva jeg holder på med, så synes jeg det er greit å gi ut visitkortet for fremtidige forbindelser, og for at det skal virke litt mer seriøst hvis jeg er ute og flyr og folk er skeptiske til meg. Siden jeg har et enkeltpersonforetak, så er det greit å bare gi ut et visitkort, så blir alt merkelig nok litt tryggere for forbipasserende. Det var alt jeg har i sekken, egentlig. Bortsett fra actionkameraet, som jeg setter inn bildet av her. Også mikrofonen her, da, selvfølgelig, som jeg pakker ned i når jeg ikke gjør opptak. Er det noen ting du bruker å ha med i sekken som du kanskje savnet litt her? Eller var det mer enn du forventet i sekken? Eller er det noen andre ting du lurer på? Kommenter under. Send meg en e-post eller PM. Lik videoen, del den. Følg meg gjerne på YouTube. Følg meg gjerne på Instagram.
sjekk ut Facebook-siden. Og jeg kan også minne om at jeg har for tida et prosjekt gående som heter Hunder i Buvika. Det er et prosjekt som jeg kjører på Instagram, der jeg går rundt i hele år og tar bilder av hunder som jeg møter på gata, rett og slett. Ikke uten eier selvfølgelig, men hovedsakelig hundene jeg er interessert i da. Der tar jeg bilder av dem som kommer ut per nå, mandager og torsdager. Så sjekk ut det. Del gjerne alt av sosiale medier som du kommer over som du synes ser interessant ut. Så hjelper det meg å øke rekkevidden på ting. Og algoritmen er litt vanskelig å komme inn i, så hvis du ønsker å bidra der, så setter jeg veldig stor pris på det. Så har jeg et spørsmål til slutt. Har du funnet et behov for en dronepilot ennå? Vi snakkes!